playmaker-type av mine. Nå kommer Karev. Og så det... Oh! Første store sjans. Første store sjans. Strekker Ristad bra der og holder kroppen over. Får den ned mot motsatt hjørne. Så det veldig riktig tenkt, men han treffer en litt på siden av foten. Skal vi se her. Han skrur litt for mye vekk fra målet, Asker. Han utover i kampen. Startet Erik Sørensen. Ja, nydelig. Den har vi ventet på. Ja, prøver seg på en trekkass. Han gjør det. Han har... Brakstad. Fin ballkontroll, Ørjan. Bare tre mann rundt med en gang. Flink der, Vinsnes, det holdt kroppen imellom. Som en gjestmenn sier, don't show him the ball. Mini. Ja da, det bra dette her, Karev. Ja, det veldig bra. Fantastisk Rosenborg-spill. Ja, supert angrep. Brukte bredden fint. Flyttet alle på venstre siden. Flott ball fra Mini. Jeg tror umulig han brasilianske Wellington har hørt så veldig mye på treneren, for han fikk overhøvling ut av en annen verden. Og at han ikke stoppet Hoftun i oppspillfasen, det har han i hvert fall ikke husket på i pausen. Der kommer han, der kommer han, der kommer han! Ja, det dømt. Skyving fra Brakstad. Det dømt tidlig der av belgiske dommer. Veldig tidlig. Jeg tror det var, jeg vet ikke, det var Bjørn Ottover, var ikke det da? Skal vi se. Det var i hvert fall holdingen og voldsomt på Brakstad. Var nesten. Ja, nå har du ikke prestert noe forover Boavista i det første kvarteret. Rekker du den, Jon? Ja da. Bra innlegg. Holder spillet oppe. Nærmest five-side nå fra 40 meter og inn. André Bergdølmo. En viktig utfordring for dem bak da. Hoftun, Brakstad og Jankvall ikke minst. Og klar å holde både varme og konsentrasjon opp. Nå foregår det meste... nærheten av klokkesvinget. Jampal står inne i eget mål og tar seg en liten forfriskning, en liten støyt. Den holder seg ellers i bevegelse, holder konsentrasjonen. Og så skal vi se, hvor de store gutta? Der da! Der da! Ørjan Berg! Ørjan Berg! Keeperen protesterer, men den scoringen godkjent, og det var ikke et øyeblikk for tidlig. Fortjent, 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 fortjent. 1-0, Ørjan Berg. Ja, da scoringen kom på den fjerde store sjansen i andre omgang, og Ørjan Berg har etter hvert blitt veldig, veldig viktig for Rosenborg denne høsten her, og det en leieavtalen med Bode, det var et gull. Se på keeperen her, Kristoffer. Blir jo sperret litt inn, men den går etter samme ball. Ja, han får en hånd på nå så faktisk. Bedøm her. Ja, han gjør det, og så protesterer han naturligvis, og det skal han gjøre, må gjøre, og føler seg vel kanskje litt tråkket på, men det er scoring, og Rosenborg leder 1-0, og det er så fort. Litt sånn småkall der i skjøtene, han i anfall. Det var vel det vi ville teste. Liten om at det var fotballkamp. Karev, Hamza Toto. Nydelig. Nydelig, nydelig. Han kommer alene og er heldig. Han er litt heldig, men han mål. Det spiller ingen rolle, for det kommer ikke til å stå i boka. Annet enn 2-0. Målskårer Toto Dahlum. Hvilket samarbeid mellom Jon Karev, som uegoistisk slipper den ballen vel gjennom beina på forsvareren til Boavista, og som du sier, Toto er litt heldig, men det er mål, og Rosenborg, nå er det mellomspill i Champions League. Nå er det mellomspill i Champions League, se her nå. Se den nydelige ballen til Karev der nå. Spillen forbi. Så går den i kroppen på Ricardo altså, men så er Toto der på returen. Ser gjerne dette mer. Flott av Karev der. Ja, veldig bra.
Toto skal bare trille den forbi allikevel da, så om han gjør det første halvdel fortsatt, det spiller en rolle. Har jo valgt sine høyeste i muren. Det bra slått frispark. Ja, av Jan Fahl. Det veldig bra slått frispark det der. Fin, fin redning av Jan Fahl. Det holder roa der å flytte seg sideveis før den tar inngripen der i anfall. Det rutinert gjort, for klart står han på null der og prøver å kaste seg, så når han ikke helt opp i krysset. Så... Jan-Erik Roarstrand har spilt en fin kamp. Åh, oh, du må spille av gutt. Må spille, ja. Ja, da gjør vi det selv. Det ikke så verste der, eller? Aha! Han går ned på knestånden for å få den over. Nesten. Ja, nesten sånn at det var greit at han ikke spilte når han gjorde det han gjorde. Ja. For han jo voldsom der, han Sørensen, altså Jan-Erik, han... den skal jo Ørjan sette klar sammen med Ole Petter.